sovet greit, men sliter litt med å få de siste tiddelen. Håper vi skal klare å hente det inn i løpet av dagen. Nå er det jo litt bedre, da. Det er jo bedre enn din nå. Hvis jeg hadde du 12 blank. Nå tenker vi å kanskje bytte drev. Litt opp i lufttrykk, eller i alle fall se om vi kan klare å få ut noe mer på chassiset, da. Ja, nå ser jeg om det er tørt eller fuktig inn i eksosrøret, for å se om vi har rett blanding. Nå har vi kjørt tidstrening, og så er det klart for race nummer 1, og da ser vi over litt karten generelt da, med ja, forfallene som kan dukke opp, og litt service ved likehold, så får aldri sjekka nok, føler han da. Jeg har kjørt på 2 treninger og 1 tidkjøring, og ja, første treninga gikk bra, jeg tror jeg fikk 10.10, andre ble 7., og nå tidkjøring fikk 8. Jeg kom på 10. plass på forrige løp, så jeg er fornøyd med det. Jeg følte at jeg får til mer i år enn det jeg gjorde i fjor, men jeg har også trent mer i år enn det jeg gjorde i fjor, og de andre årene har jeg kjørt. Og det går jo mye kjappere, så jeg synes jo det er morsomt også. Det er første gang vi er på Klepp med Isabella. Jeg kjørte jo go-kart-løp her i 1988, så det, jeg husker jo omtrent ikke hvordan det så ut her fra den gangen, men Isabel har jo gått opp i ny klasse i år og kjører junior, eller stor kart da, men selv om han heter junior 125. Og det er ny bane, så det tar litt tid å lære, men jeg synes han har kommet ganske fort inn i det, og det funker ja, tilfredsstillende bra. Da brekker den straks inn på startrekka, inn i korridoren og bærer fram imot Tornbyen. Som starter så er det jo da på seg at startprosedyren blir gjennomført sånn som den skal. Vi hadde litt utfordringer på første løpet med at de hadde det travelt med å komme i gang. Så derfor har jeg i dag vært litt mer harde på å få roet tempo på masterkjøring. Og hva tid de gir gass i forhold til de linjene som er trukne i regelverket. Ja, for jeg så du stoppet masteren en gang. Ja, da... Hva var årsaken til det? Da var de rett og slett i gang og ga gassen ca. 50 meter for tidlig. Ja. Så der er gule linjer på banen, så de så kalles akselerasjonslinjer. Den skal de i utgangspunktet ikke gi gass øget tempo før det. De skal holde masterfarten til den linjen. Nei, vi har 4 baneobservatører som skal sitte og følge med på kjøredisciplin. Så har vi løpsleder og assisterende, så i utgangspunktet skal holde kontroll på ja, at arrangementet flyter greit. Og så har vi jo selvfølgelig flaggvakter og bergning utenom, så har våkere som har kontroll på. I tillegg så er det 3-4 oppe i tårnet som vi også har kontakt med. Med jury, tidtaker og reiskontroll. En advarsel er i utgangspunktet at vi som arrangerer med baneobservatører og arrangementsstab Hellas har sett at en fører har vært i grenselandstykket, kan du si. Så det er egentlig bare et flagg som sier at vi har sett deg. De vet som regel selv hva de har gjort. Hvis det er en vurdering etterpå eller klager etterpå, så kan juryen da eventuelt utvide den advarselen med tidstillegg. Hva snakker vi om? Nei, da er det 5 eller 10 sekunder alltid etter hvor alvorlig det er etter intervjuer oppi... Det er ganske mye! Ja, du kan si i utgangspunktet så er det jo 5 sekunder for innklemte fanger fremme. Så da har du jo en 5 sekunder på en påkjørsel der, som har vært så hard at den er gått inn. Så er det jo da hvis det er en advarsel og det er graverende, så kan den bli også eventuelt da, i forhold til en advarsel bli utvidet litt. Det er juryen sin jobb. Vi skar i sted, og så tok vi på en ny motor, og nå slår ikke starteren inn. Så da må vi prøve å bytte det. Hvor lenge til start? Nå er det vel et kvarter. 12 minutter. Så det ser ikke så veldig lyst ut akkurat nå. Men du smiler. Ja, ikke noe annet å gjøre.
Skal du sikkert fra deg? Ja. Ja, jeg ser det. Ja, vi skal ta det nå. Kjørte meg raskt oppover. Kjørte meg vel til femte, tror jeg. Skulle forbi fjerdeplassen, så ble det litt trangt inn i svingen. Og så hektet vi. Så gikk jeg over den, så var det slutt kjørt. Ja, så... Hvor gikk det med dere? Ja, det gikk bra med meg. Men han andre har hvertfall det var smerter i foten, så jeg er litt usikker på fortsatt hva det er. Ja, jeg må jo bare prøve å glemme det som skjedde, og... Ta den nye starten og kjør meg opp igjen.